Da ønsker jeg hjertelig velkommen til denne forelesningen som vi har laget som et webinar. Det skal dreie seg om digital undervisning, om enhetene som blir brukt, om appene man arbeider i, og ikke minst skal dere få en rekke råd og tips om hva som er viktig å legge vekt på når dere arbeider digitalt. Mitt navn er Øystein Gilje. Jeg er faglig leder i FIX. Det er en enhet som arbeider med et dusin ulike skoleeiere, store kommuner og fylkeskommuner som eier mange ulike skoler. Og på de skolene så arbeider vi med lærere på en månedlig basis for å arbeide med deres kompetanse og kompetanseutvikling, særlig knyttet til både fagfornyelsen og digitalisering. Og med den bakgrunnen så har vi da fått med oss en del som arbeider i FIX, som er såkalte ressurslærere, og du skal få møte en par av de. Og så skal dere også få møte en par lærere som vi har fått lov å låne for denne anledningen til å fortelle dere om hvordan de arbeider med ulike apper og hvordan de bygger både relasjoner til elevene, arbeid med vurdering, håndtere klasseledelse og ikke minst en rekke av de litt sånn kompliserte spørsmålene som oppstår når man arbeider i det digitale klasserommet. Mitt navn er altså Øystein Gilje, og jeg har lyst å bare starte med en liten introduksjon om det digitale. Og vise dere noen tall, slik at dere liksom kan få et inntrykk av hva som egentlig har skjedd i skolen, den skolen dere alle sammen har vært en del av. I videregående skole så skjedde det en stor digitaliseringsbølge, og dere var sikkert med på den. Dere har helt sikkert arbeidet på deres egen datamaskin gjennom hele videregående skole, hvis dere er sånn cirka 25 år i dag. Den samme digitaliseringsbølgen har nå skjedd de siste 4 årene i grunnskolen, og dette er jo særlig aktuelt for dere som skal ut i ungdomsskolen, og jobbe der. Der har nå ganske mange av elevene sin egen digitale enhet. Så man prøvde å finne ut noe om hva slags ferdigheter elevene har, og det i noen undersøkelser som heter ISILS. Det kan være interessant å legge merke til, ikke minst fordi at ILS har ansvar for den neste store undersøkelsen, 2023. Men det generelt sett veldig lite informasjon om hva vi vet fra skolen, og hvordan elevene og lærerne jobber digitalt i denne perioden. Det finnes noe i et prosjekt som heter med Arka App, som ble gjort for noen år siden, der man så særlig på læremidler og digitale verktøy, og hvordan dette ble brukt. Men vi vet i dag at alle elever selvfølgelig i videregående har en ordning som gir de tilgang på en PC. Som regel er det det, helt unntaksvis en iPad. Trolig er det ca. 8 av 10 elever på landsbasis som har tilgang til en PC, Chromebook eller iPad. Og så er det 6 av 10 elever på 5. til 7. trinn som har tilsvarende. Og der ser dere altså forskjellen mellom videregående og ungdomsskolen. På videregående er det i all hovedsak Microsoft og Teams og OneNote og PC-er som er det vanlige, mens på ungdomsskolen så kan dere altså komme til en kommune som har valgt Chromebook og Google, iPad og et system som heter Shobi, eller de har PC-er og kjører mye Teams og OneNote. Og alle disse ulike systemene skal dere nå få en introduksjon av. Vi har laget en rekkefølge for dagen i dag, og den ser sånn ut. Det Tone Merete Udland som stiller fra Ringstadbekk skole, Christian Holm, og så Merete Helner Nilsen, som altså på Landøya ungdomsskole, skal fortelle om Google. Og så skal jeg innom med en liten modell, før Terje Nørving, som ressursleder i FIX, og ansatt i selve Nordre Follo kommune. Han skal si noe, for han har hatt ganske mange studenter ute og veiledet, og si noen gode råd og tips på hva du skal tenke gjennom før dere skal ut i praksis. Og med det så har jeg tenkt å gi Tone Merete ordet først, fordi at du skal fortelle hvordan du arbeider i Bærum med din iPad og dine elever. Vær så god. Takk, Sten. Og jeg skal snakke om iPad, Shobi, Whereby og hvordan man bygger relasjoner. Og jeg skal også si litt om hybridundervisning og hjemmeskole. Og da tenker jeg vi bare durer på det vi har i Bærum, nemlig der hvor jeg jobber. Og veldig kort så er dette da en screenshot fra Shobi. Sånn ser en typisk Shobi-lærerkonto ut. Her ser dere en oversikt over hva slags fag man har og klasser. Og når du kommer ut i praksis, så vil sannsynligvis den veilederen du får ha laget et system. Skolen har et system, så dette er liksom nødvendigvis ikke noe du kan påvirke eller endre.
Men når du kommer inn I klassen, så kan du få lov til å være med og lage et system, vil jeg tro. Her ser dere hvordan Showbiz legger opp et slikt rom. Man har en klassechat, man kan lage mapper og man kan lage oppgaver. Og I de oppgavene kan man se hvor mange elever som har levert noe, og hvor mange elever man har gitt tilbakemelding til. Det et veldig enkelt og intuitivt system som man raskt lærer å bruke. Inni en typisk mappe så ser det gjerne sånn ut. Man kan legge ut stoff til hele klassen, og man kan kommunisere en og en. Og man kan legge ut alt mulig. Man kan legge ut PDF-er, man kan legge ut dokumenter elevene kan notere på, linker, kommentarer og så videre. Så her det egentlig bare fantasien nesten som setter grenser, og kanskje du må tilpasse fantasien litt da, til det brukergrensesnittet som Showbiz har. Det kan også hende. Noen ting som lurt å være oppmerksom på når man jobber med Showbiz, og for så vidt også andre apper og lignende, det at det å redusere klikkterskelen for elever, det viktig. At de ikke må gjøre alt for mange klikk for å komme seg inn og ut fra ulike rom og apper. Hjelp dem å lage ryddige strukturer. De elevene som har vokst opp med iPad og ikke PC, de kjenner ikke til dette med mappevaner. Som vi kanskje som har jobbet mye med PC gjør. Så da må du lære elevene hva en mappebane Her ser det en måte å gjøre det på, en måte å kommunisere det med elevene, og fortelle hvor det Og både når du jobber I klasserommet, men også når du har elevene på hjemmeundervisning, så det noe med at elevene jobber I ulikt tempo. Noen veldig kjappe, noen bruker mer tid. Så det å ha litt tålmodighet med elevene, og hjelpe dem å finne veien, puste en gang ekstra når du blir litt utålmodig, fordi du har forklart dette 5 ganger før, det lurt. Og på Ringstabekk så vi opptatt av å prøve å designe hybride opplegg, særlig nå I disse tider, hvor man kan bruke samme opplegg for elevene på skolen, elever som hjemme fordi de I karantene eller fordi de har symptomer. Og for deg. Så det vi gjør, det at vi legger ut et opplegg som elevene I utgangspunktet kan følge, litt som dere så her, dagens opplegg. Dette kan følges hjemmefra, men det kan også gjennomgås på skolen som et plan for timen for å forberede elevene på hva de skal lære. Og så det et tips å begrense hvor mange ulike apper elevene skal bruke I løpet av en arbeidsøkt. Mye klikking, det gjør at det fort blir forvirrende, og du mister elever på veien. Så tenk litt gjennom hva hensikten, hvorfor ønsker jeg å bruke disse appene, og så kan du kanskje tenke at less is more. Jeg ønsker også å si noe om erfaringen med relasjonsbygging I hjemmeskole, fordi som lærer og spesielt kontaktlærer, så ser jeg at dette ekstremt viktig. Og elevene sier også selv at det å føle at læreren følger dem opp, det kjenner dere kanskje også på som studenter, at det å føle at man blir fulgt opp og at man blir sett, det noe annet når man ikke kan gi hverandre en klapp på skulderen og se hverandre inn I øynene, faktisk. Så da vi hadde hjemmeskole I mars, da vi gikk I lockdown, så opprettet vi et system hvor vi åpnet skoledagen, eller startet skoledagen med et opprop. Elevene skulle få se en video, og så skulle de svare på et spørsmål som ble sagt I videoen, og så skulle de få en tilbakemelding på det. Så her ser dere et sånt Showbiz-utsnitt, hvor spørsmålet I den god morgen fra Tøyenparken-videoen, det var hva slags festival arrangeres her, sannsynligvis ikke I år, men ellers. Elevene svarte Øya-festivalen og fikk en kommentar fra sin lærer. Det viktige var at det var lavterskel, gjerne et spørsmål som ikke nødvendigvis hadde et riktig svar eller nei, og at elevene fikk se læreren sin. Vi var 4 kontaktlærere for den klassen jeg har, og vi byttet på hvem som lagde videoen, sånn at alle fikk se alle lærerne. Vi brukte det også for å sjekke fravær, så de elevene som ikke svarte på spørsmålet, de tok vi en telefon til, eller vi sjekket først da, om de var syke eller nei. Men det var en effektiv måte å få sjekket fravær på. Også det å gi dem en kommentar tilbake på svaret deres, gjorde at vi fikk effektivt sett elevene.
Nå tenkte jeg at jeg skulle vise dere en sånn oppropsvideo, et eksempel på det. Men jeg lurer på om kanskje lyden ikke var der. Så da er det i hvert fall et eksempel på at man ikke trenger å gjøre alt helt perfekt når man underviser digitalt. Det er litt viktig å huske når man holder på med dette her. Selv om det oppleves som litt sånn stressende når det faktisk skjer. Vi hadde også utsjekk. Da hadde vi en dagens challenge, hvor vi ga elevene en oppgave på slutten av dagen for å sørge for at de hadde hengt med hele dagen. Det skulle være en lavterskeloppgave. Det skulle gjerne være noe fysisk, eller noe hvor elevene måtte ta et bilde av noe, en video av noe, de måtte bevege seg eller samhandle med medelever. Og så fikk vi også elevene til å gi oss forslag til hva de tenkte var gode sånne challenger. Så her ser dere en mandags challenge hvor de tok bilder sammen med fire grupper sin gjennom det kommunikasjonsverktøyet de brukte, eller de screenet, som de sier. Vi hadde også Dorul challenge som vi hentet fra TikTok. Eleven fikk beskjed om å støvsuge en dag. Små ting som gjør at man blir bedre kjent med eleven, men også at eleven får en følelse av at du følger dem opp litt ekstra. Da. Det er bare fantasien som setter grenser egentlig på hva man kan få til. Når det gjelder undervisning og relasjonsbygging, så begynte i hvert fall jeg, gjerne min undervisning, med en introduksjonsfilm. Litt sånn flipped classroom-aktig. Jeg forklarte noe faglig, jeg ba elevene notere mens de så filmen. På den måten så fikk de se meg, og erfaringen også var at det med at elevene logger på til litt ulik tid, fordi de har ulike grunner de ikke står opp nødvendigvis når de skal, når de er hjemmeskole. Noen kan ha nettverksproblemer, det vet dere sikkert alt om. Det jeg tok til høyde for da, å flippe klasserommet på den måten, så var jeg da tilgjengelig i Whereby for spørsmål. Og der kan du også tenke gjennom hvordan kontakter jeg elevene mine, hvis de ikke henger med, eller hvordan skal de kontakte meg? Og noen ganger erfarte vi at det å sette opp et tidspunkt hvor alle skulle svare på en bestilling i klasserommet, komme inn i rommet og fortelle noe, det kunne være lurt for å få dem til å vise at de hang med og kunne korrigere underveis. Jeg lagde også en YouTube-konto, som var et nyttig verktøy for det. I Showby har man også mulighet til å gjøre skriftlig dialog med elevene. Og her ser dere et eksempel på at en elev har levert inn et svar på en oppgave. Han ble litt tidlig ferdig, og så chattet vi litt om det. Så det er en måte å følge opp elevene. Jeg anbefaler å avklare forventningen til elevene. Be dem om tilbakemelding. Hva forventer dere av meg, sånn at du kan forvente deg tilbake? Tenk gjennom om du ønsker å kjøre fellesskapsfokus eller individfokus. Det er fort gjort at det blir mye individfokus i disse koronatider, så prøv å skape et vi. Og så erfarer jeg også at det å bruke emojis, selv om jeg synes det er litt vanskelig med ungdom, fordi jeg tenker at man skal holde en sånn formell tone, jeg har erfart at emojis, det er jo elevenes språk. Så det er et effektivt virkemiddel. Tenk gjennom om oppgavene skal sorteres utifra tempodifferensiering. Skal, må, oppgaver, bør oppgaver, kan oppgaver, fargekoding. Lage breakout-rom eller gruppesamtaler, så du senker terskelen for å delta. Tenk på elevenes læringsstiler. Er de visuelle, er de auditive? Hva kan du få til som er taktilt? Og igjen dette med fellesskap versus individfokus. Så til slutt noen konkrete tips. Be elevene skrive et brev til deg om hva de liker ved, eller hvordan de liker å ha digital undervisning. Lag en sponsorvegg hvor du presenterer deg selv med hva dine interesser er. Det er personlig privat, by deg litt på. Her ser du en av de challengene jeg gjorde. Du har to ører og en munn, så tål at det er litt stillhet, og særlig med tanke på det der mute on off, ikke sant? Og eksempelets makt. Altså, hvis du ikke tør å by deg på å skru på ditt kamera, så gjør ikke elevene det heller. Og så sa jeg i forelesning om kontaktlærerrollen, undre før du antar. Still åpne spørsmål, unngå hvorfor, og anklage elevene. Tør å prøve å feile og være tålmodig, og tenk gjennom hva er det som er godt nok, for du skal ikke brekke ryggen på det her. Så det
For det jeg tenkte at dere, det finnes jo ikke noe fasit, men tør å feile. Det i hvert fall den store moralen her. Tusen takk, Tone Merete, og det veldig fint at du tar oss liksom så langt inn, både egentlig hvordan det å jobbe som lærer og hva som nytt med det digitale, men også det rent praktiske med de ulike typer softwareen som dere bruker. Og så skal vi gi ordet videre til Christian Holm, fordi at han skal ta dere med inn i også et digitalt klasserom, men med andre type applikasjoner og en annen type digital enhet, en iPad. Så da tar jeg og gir ordet til deg, Christian. Vær så god. Hallo, mitt navn Christian Holm, og jeg jobber som engelsk samfunnsfagslærer og kontaktlærer på Haugjordet ungdomsskole her i Nordre Follo. Og jeg skal snakke litt om digital undervisning, hvordan vi har valgt å løse det på min skole, og litt om erfaringene jeg har gjort meg etter snart et år med litt mer digitalt klasserom enn tidligere. Ok, på min skole så bruker vi ikke Showby og iPad. Vi har laptop 1-1-dekning for elevene, og de bruker Teams, OneNote og OneDrive, eller Microsoft og Bill Gates hellige treenighet, om du vil. Og sammenlignet med Showby, som vi så fra Bærum, så jo dette tre logoer elevene må forholde seg til. Det blir i verste fall tre ganger så mange klikk, og det kan fremstå litt mer tungvint for en stakkars 12 år gammel 8. klasse som plutselig får sin egen laptop og tre apper han eller hun skal kunne ut og inn. Og det har vi opplevd at kan være litt vanskelig. I tillegg så jo dette sekundære verktøy, de ikke laget for å bedrive pedagogisk virksomhet, og det merker man av og til. For eksempel med denne klikkvennligheten som jeg tok opp tidligere. Men elevene som jeg har nå, de hadde Showby på barneskolen, og de opplever selv at Teams, de syns det var en litt sånn fin overgang likevel, fordi det var jo på en måte det samme, og de opplever at Teams jo som et skall over de andre to appene, som fungerer litt i bakgrunnen og kanskje blir litt usynlige. Så det har gått greit, men vi så at de elevene som ikke hadde hatt Showby og blitt vant til en sånn digital plattform, de slet litt mer med å sette seg og hoppe inn i dette her med begge føtter. Så man kan godt si at dette forutsetter en viss mengde grunnleggende digitale ferdigheter hos elevene. Så det digitale, altså å være lærer i et digitalt klasserom. Man jo i et digitalt klasserom, enten man i lockdown eller på skolen, sånn som jeg nå. Klasserommet på mange måter helt digitalt. Men nå skal jeg snakke litt om dette lockdown-opplevelsene som vi hadde fra mars i år og frem til nå. Relasjonene man har med elevene i et vanlig klasserom, de overføres langt på vei til det digitale når man får en avstand mellom lærere og elev, for eksempel i en lockdown. Man ser at de elevene man har en god relasjon til i klasserommet, den relasjonen lettere å bære med seg over det digitale, mens de elevene man har en litt mer avstandsrelasjon til, eller kanskje relasjonen til og med ikke så god, de har lettere for å glippe litt når de får den avstanden mellom seg selv og læreren sin. Og da blir jo den digitale oppfølgingen, som vi så noen eksempler på tidligere, enda viktigere, med å chatte og videosamtale med disse elevene. Og det virker nesten selvfølgelig at man gjør det nå, men det var litt rart 12-13. mars å skulle ha digitale utviklingssamtaler og ringe elevene, og plutselig så ser du inn i jenterommet til en jente med plakater på veggene, og man blir, det er litt rart, det synes jeg fortsatt. Før 12. mars så var det jo sånn at elevene chatta litt med læreren sin, kanskje utover skoletiden. De fleste tok opp skoleting mellom 8 og 2. Men etter nedstengningen og at den chattefunksjonen på Teams fikk kjørt seg litt mer, da ble denne kommunikasjonskanalen på mange måter åpnet opp for elevene. Så nå terskelen for mine elever mye lavere når det gjelder det å sende meg en melding på Teams 9:30 hvis de lurer på noe i forbindelse med samfunnsfagleksa. Og det setter jo meg i en situasjon også, hvor jeg må verne litt om privatlivet mitt og kanskje ha en kommunikasjon som handler om dette med elevene mine også. Kontaktlærerrollen, det jo ofte det man gjør på skolen som kanskje ikke har så mye med fag å gjøre, hvor man prøver å se eleven som et menneske og gjøre tilpasninger til hver enkelt elev.
Det en annen øvelse når man kun må gjøre det digitalt. Jeg nevnte tidligere om utviklingssamtaler på Teams og den oppfølgelsesamtalen. Hvordan har du det egentlig? Hvordan går det med deg hjemme? Det var også noe man ble kastet litt ut i. Fordi når ting ble skjøtta ned i mars, så var det jo ikke alle barn som kom hjem til det samme hjemmet, for å si det sånn. Og alle har kanskje ikke de samme forutsetningene for å få hjelp til skolearbeid og så videre. En annen erfaring vi har sett, det at Teams har blitt et sosialt medium for elevene våre. Jeg ser ofte at elevene har sånn rød opptatt logo ved siden av navnet sitt på kveldstid, og etter litt undersøkelse så har jeg funnet ut at det fordi de bruker Teams til å voice-chatte med hverandre mens de enten gjør lekser eller bare henger, snakker sammen, og kanskje de ser på den samme filmen på Netflix. Eller at de sitter, som mange gjorde nå i høst, spiller Among Us sammen. Så det sosiale som man har i et vanlig klasserom, det kan la seg overføre og i hvert fall pleies litt da, digitalt, selv om det mange som savner det sosiale da det var lockdown. Og som klasseleder så må du være åpen på eller klar over at utestengning og det sosiale spillet som man ser i et klasserom med kroppsspråk og alle de tingene her, de overføres også til det digitale når man ikke ser elevene. Hvis man for eksempel ber elevene gå i grupper ved å ikke ta styring selv, da det noen som blir valgt og noen som ikke blir valgt. Og det jo sånn man gjør ikke det i gymtimen lenger, at man velger fus og anvalg, og så velger de lag, sånn som man gjorde for lenge siden. Jeg håper i hvert fall ingen gjør det lenger. Så det en del ting man tenker på som kommer veldig av seg selv i det fysiske klasserommet, men som kan glippe litt når alt blir digitalt. Erfaringen min i hvert fall at man må være en tydelig klasseleder i det normale klasserommet, selvfølgelig, men man må være en enda tydelig klasseleder når klasserommet digitalt. Hvis jeg ikke har så mye kroppsspråk og mimikk og ting å spille på når jeg skal formidle ting, da det enda viktigere at jeg ekstremt tydelig på instrukser, at jeg helt presis når jeg skal ha undervisning, og at jeg veldig oppmerksom på å se hvem som logger seg på når, og hvordan de takler overgangssituasjoner og sånn. Så det ganske vanskelig. Jeg mer sliten etter en heldigital skoledag som jeg har hatt i lockdown, enn jeg etter en vanlig skoledag med normalt fysisk klasserom. Her ser dere noen eksempler på hvordan det kan se ut. Da. Øverst til venstre så ser dere hvordan et fag kan se ut i engelsk, og her ser dere at jeg har delt inn elevene i grupper med en sånn hengelås ved siden av navnet. Og her det da jeg som har organisert gruppene og bestemt hvem som skal samarbeide sammen. Dette vet jo dere sikkert at man kan gjøre litt mer on the fly også ved å bruke breakout rooms for eksempel. Men det ganske delte meninger om breakout rooms som jeg skal vise dere nå snart. Øverst til høyre så ser dere et eksempel på at digital klasseledelse noe man nødt til å ha fokus på. Dette en screenshot fra et møte hvor alle 10. klassene på min skole skulle få en forelesning fra videregående skole, hvor de skulle forklare litt om studiespesialisering og idrett og alle disse tingene her. Men arrangøren hadde ikke gjort alle elevene til publikum. Alle sto som arrangører. Så da var det fritt frem å mute og kaste ut folk og chatte og så videre. Og da ser man jo hvordan det utviklet seg her blant noen elever. Og det sånne ting som utrolig kjedelig å glemme. Men viktig at man tar når man ser at man har glemt det, som også ble tatt opp tidligere. Nederst der så ser dere en melding som jeg fikk av elev jeg kontaktlærer for, der disse samtalene her vanligvis ble tatt face-to-face på skolen, plutselig skulle tas face-to-face over Teams eller chattes om. Og det jo på en måte litt fint at man kan chatte om disse tingene her. Denne eleven en elev jeg har god relasjon med, og jeg opplever at kontaktlærerrollen, samarbeidet gikk veldig bra, men så har jeg noen elever som jeg også tenker at kanskje de ville ha sagt ifra om sånne ting i et vanlig klasserom, men når det ble digitalt at de rett og slett lot det være. Så da det da viktig for meg å tenke at jeg må være litt framoverlent der, selv om det et fryktelig utslitt begrep, men det er likevel viktig å være litt framoverlent, vil jeg si, som digital kontaktlærer. Når elevene jobber med skolearbeid, så dette digitale, det åpner opp noen muligheter for distribuering og differensiering. Der man tidligere i et klasserom jobbet i skrivebøk,
bøker, og alt man gjorde var synlig. Man så veldig fort om en elev fikk en annen bok, eller måtte få tilpassninger til en oppgave, så kan oppleve jeg nå at i det digitale klasserommet at differensieringen blir mye mer usynlig. Det er mye lettere å sende en liten chat til en elev og gi han noen tips om hvilke oppgaver som passer for han med de utfordringene han har. Hopp over oppgave 3, oppgave 4 passer deg mye bedre. Det går bra om du skipper den, for eksempel. Det er ikke alle elever som liker at læreren henger over skulderen og sier gjør den, fordi du har utfordringer med det, og det må vi trene på. De er veldig vare på at sånt observeres og høres. Så det digitale har åpnet opp litt, åpnet opp mulighetene for litt usynlig differensiering, da. Det tenker jeg er positivt. I tillegg, det digitale ordskiftet, som jeg har valgt å kalle det, i et vanlig klasserom, dere husker sikkert det selv, eller seminarer på Blindern, at man har jo en helklassediskusjon hvor man diskuterer, og veldig mye læring skjer der, enten ved at man deltar selv, eller ved at man observerer og lytter. Og når vi hadde lockdown, og egentlig i det vanlige klasserommet, så bruker jeg ofte samtavla som et område for plenumsdiskusjon i klasserommet. Det ble veldig viktig å bruke det da vi hadde lockdown, men jeg har brukt det mer og mer i det vanlige klasserommet nå etter at det ble så innarbeidet i min egen undervisning. Og samtavla.no, vi skal se et screenshot av det snart, det er et verktøy hvor alle kan skrive sin mening ut på en sånn offentlig vegg, og det hjelper litt for de stille, men kanskje sterke elevene, som ikke vil rekke opp hånda med mindre de er 100% sikre på at det de skal si er riktig. Fordi det å vise seg og ta plass i et klasserom, det er ofte en ting som er sosialt betinget, og som ikke nødvendigvis har noe å gjøre med den faglige kompetansen til eleven. Og her har jeg spurt mine elever ved å bruke samtavla. Hvilke tips vil du gi til studenter som skal i praksis, og som må bruke Teams eller OneNote i undervisningen? Og der er det nok mange som har tenkt at kanskje de har sett for seg en lockdown-situasjon, men det er mye av det de sier her som er overførbart til det fysiske klasserommet også. Og her ser vi ganske tidlig at breakout rooms, det enten suger eller er best. Noen sier spør før man ringer, ikke tving til å ha på kamera, mens andre sier at jeg har opplevd at noen vil ha på kamera i det faget, når vi skal ha engelsk muntlig, men i matte så vil jeg ikke ha det på. Så det er så mange forskjellige meninger. Så det er summa summarum her da, veldig viktig å ha en dialog med elevene om hva de liker. Er det greit at jeg gjør det sånn denne gangen? Og hvis det går galt, da prøver jeg heller noe annet neste gang. Bare vær åpen om at man kanskje er usikker på hvordan dette funker, og at vi tester, og at man heller evaluerer sammen med elevene i etterkant. Fordi meningene er veldig delte. Det er ingen som får en time tailor-made til seg selv hver eneste gang. Man må inn i breakout rooms av og til, men av og til så tar læreren noe styrer og lager grupper, som jeg viste et bilde om i sted. Og det er veldig fint at du viser oss kanskje noen litt andre sider ved dette med å arbeide digitalt. Altså, hvis jeg bare skjønte riktig, Christian, sant, så kommer en del av elevene fra 7. og over i 8. klasse med en erfaring med iPad, ja, på barneskole, og så må de liksom innsosialiseres i Microsoft. Og jeg tok ikke med en sånn slide i starten, men dere kan gå inn på Fix sine hjemmesider og finne en oversikt rett og slett over ulike kommuner og hva slags utstyr de har valgt. Så der vil dere også se om de har denne kombinasjonen mellom iPad og PC for eksempel, eller om de kjører Chromebook og iPad, eller bare Chromebook. Slik at litt avhengig av hvilken kommune dere skal i, så vil dere ha altså et system på ungdomsskolen som kan da være enten iPad og Shobi, Teams, PC, OneNote, som du har forklart om nå, Christian, og så til det vi skal til nå, Asker, og det som du har, Tone Merete, når du har, unnskyld, Merete, når du nå skal fortelle oss hvordan det står til Askeskolen. Der har du jobbet lenge, og der er det jo mye som er likt, men samtidig så ser det litt annerledes ut, og det skal du få lov å vise oss nå. Ja, takk, Christian. Ja, jeg er også fra Asker kommune, jobber på en ungdomsskole, Landøya skole. Og i Asker er det sånn at elevene starter med Chromebook i første klasse, så de har samme maskin da, fra første til tiende. Så da blir de jo godt kjent med den. Jeg skal si litt om selve programmene, hvilke programmer vi bruker og litt hvordan de fungerer. Og så skal jeg ha litt ekstra fokus på hvordan vi kan
bruke de digitale verktøyene til vurdering i litt ulike settinger. Først litt om Chromebooken, for det kanskje en type PC som ikke så kjent for mange av dere. Da Asker kommune valgte den for cirka 5 år siden, tror jeg det nå, så handlet det mye om at den veldig enkel i bruk. Den også robust, så den egner seg godt som en elev-PC. Den har god batterikapasitet, sånn at den varer fint en hel skoledag. Og ikke minst så slår den seg raskt på. Og det ofte et poeng i klasseledelsessamling, at man ønsker at man kan ha korte økter med PC-bruk i løpet av en time, men da vil man også raskt tilbake til en ikke-PC-situasjon. Og så kan man da komme tilbake til der man var når man åpner den igjen. Så det egentlig en veldig fin funksjon. Det som kan være en ulempe med Chromebook dette at den ikke noe intern lagring, så man helt avhengig av å være på nett. Så hvis man har ustabilt nett en dag på skolen eller hjemme, så det vanskelig å få gjort noe, rett og slett. Og det at den lagrer selv, så krever det som Merethe var inne på, det krever at vi hjelper elevene til å lage en oversiktlig filstruktur. For det kan fort ende opp med 50 filer som heter uten navn, og så det vanskelig å finne tilbake til samfunnsfagleksa. Når det gjelder de ulike programmene, så det selvfølgelig mye som tilsvarer det vi finner på andre plattformer. Vi har disken vår, hvor vi både har våre egne filer, og så har vi også teamdisker, som vi oppretter selv, og kan ha da samarbeid med andre faglærere på trinnet, eller i kommunen for den saks skyld. Eller samarbeid med de andre lærerne på eget trinn eller på hele skolen. Så det en veldig fin måte å dele på å samle administrative ting eller undervisningsopplegg og så videre. Så har vi disse programmene som helt sammenlignbare med det vi finner hos Microsoft, med presentasjoner, dokumenter og regneark. Så det kommunikasjonsverktøyene, som Meet, som vår videofunksjon. Og så det Hangout, som en chattefunksjon. Og som Kristian blant annet var inne på, så var dette funksjoner som vi tok i bruk mye mer selvfølgelig i hjemmeskoletiden, og så brukt mye mer etterpå. Så vi har mye på hangout med elever, både enkeltvis og i klasse. Veldig enkel måte å få nådd mange elever med en kjapp beskjed, for eksempel. Så har vi noen til Google nettsteder, som en enkel måte å opprette nettsider på, enten at lærere kan samle informasjon om et tema, eller informasjon på den saks skyld, legge ut til elever, eller at elever selv bruker det som et verktøy i en oppgave. Google Skjema en fin måte å ha en enkel undersøkelse på, hvis man ønsker det. Også kan ha enkle prøver i form av flervalgsoppgaver. Og så det som på en måte selve litt sånn hjertet av undervisningen, det Classroom. Det der vi kan organisere undervisningsmateriell, så det skal jeg vise litt nærmere. Igjen det sånn at vi oppretter Classroom fordi fagene vi ønsker å ha Classroom i, og dette da kontakten til elevene. Det naturlige jo et Classroom for hvert fag i hver klasse. Dere ser her mine fag, da, for eksempel 10-sender naturfag, 10-sender norsk og så videre. Men hvis man har en annen indeling av elever, at man deler i mindre grupper innenfor en klasse, så kan man gjerne ha egne klasserom til det. Der kan vi legge ut det vi ønsker materiell. Det var liksom sånn som rettende, det bare å legge ut den type film eller tekstdokumenter eller lenker eller det man har. Vi oppretter også oppgaver, så når de har innleveringer, så det i Classroom vi legger ut det. Og det også enkelt å kategorisere det med ulike emner som man kan følge. De temaene man jobber, eller hvordan man ønsker å sortere et klasserom. Det som også fint, som vel også Kristian nevnte noe om, det muligheten av enkel distribuering og differensiering. For eksempel, jeg som underviser i norsk, så vil jeg kanskje dele ut annet materiell til fritakselevene, de som ikke skal ha vurdering med karakter i nynorsk. Og da det lett å krysse på at de 26 elevene der, de skal ha det materiellet, og de 4 elevene der skal ha et annet materiell, for eksempel. Så det gjør det enkelt å dele ut det man ønsker til hver elev. En form for enkel vurdering i klasserom, det en funksjon som heter rubrikk. Dere jo helt sikkert kjent med både fra egen skolegang og i praksis som lærere, dette med vurderingskriterier og et eller annet form for målverk. Her har jeg lagt inn mine vurderingskriterier for naturfagforsøk. Det jeg lagt ut med beskrivelse av lav, middels og høy måloppnåelse. Det ligger da ved hver enkelt innlevering i Classroom. Så det jeg enkelt kan krysse av da, mens jeg leser en rapport, så krysser jeg av på
de enkelte måloppnåelsene, og elevene får en veldig sånn umiddelbar og tydelig tilbakemelding på hvert av kriteriene I rapporten sin. Det også lett for meg å ta med meg dette rubrikkdokumentet over I nye innleveringer, sånn at jeg kan bruke det samme mange ganger, og jeg tør redigere litt hvis jeg ønsker det. Her har jeg listet opp litt ulike måter vi jobber på med elevene, bare noen eksempler. Litt om hvordan vi bruker tekstdokumenter med samskriving og prosessskriving. Jeg kommer tilbake snart til mer om prosess. Ulike former for å ha lydinnspillinger, en applikasjon som heter Vivideo. Og så var det Google Sites, som jeg nevnte litt innledningsvis, som fungerer veldig fint, for eksempel et gruppearbeid. Vi har laget nettavis med elevene. Man kan da selv velge om dette noe som skal være tilgjengelig bare internt I kommunen, eller publiseres ordentlig på nett. Og så det mange andre applikasjoner som man kan kjøpe eller hente da fra Google Play. Blant annet det som heter MyMap, som samfunnsfaglærer I, som kan lage historiske kart, for eksempel. Men så litt mer om prosessskriving. Og det handler jo både om fysisk skole, holdt jeg på å si, men også litt om digital skole. På vår skole så har vi I mange år valgt å ha det vi kaller fagdager, eller tentamen om man vil. Fagdager gjør det på en måte litt friere I innhold. Særlig norsk så skriver vi I prosess. Og der jeg lagt ut en lenke fra skrivesenteret, som fra en skole, jeg tror det Lillesand, som gir en veldig fin beskrivelse av det å drive prosessskriving, som ligner veldig sånn som vi gjør det. Så gå gjerne inn og se flere detaljer der. Men hovedprinsippet jo at man starter skrivingen noen timer en dag, så går det noen timer I mellomtiden, i mellomtiden, hvor man gir veiledning på den teksten som forløpig bare et utkast. Og så det en ny skrivedag, en halv dag eller noe sånt, med ferdigstillelse. Fordelen med dette at skrivesituasjonen blir mye mer reell når den foregår I prosess enn når man sitter de der fem timene alene og skriver. Det jo veldig få andre tekster som blir til på den måten. Det som også når man har en sånn type veiledningssamtale med elevene, så de veldig mottakelige for den tilbakemeldingen. Og det en veldig fin relasjonsbygging å sitte så tett og jobbe med en elev og snakke om elevens tekst. Og dette gjelder uansett om det skriveglade eller ikke fullt så skriveglade elever for eksempel, så har jeg veldig god erfaring med den samtalen. Hvis man planlegger og organiserer dette på en god måte, og ikke stiller alt for store krav til seg selv som lærer til å være forberedt til veiledersamtalen, så vil man også kunne lette sin egen rettebyrde, som jo et godt poeng for oss lærere, særlig norsk og engelsk for eksempel. Og så det også nå en del av det med underveisvurdering som ligger I læreplanen, at elevene skal lære seg å sette ord på egen utvikling. Det som kan være en ulempe med dette at elevene kan få litt urealistisk forventning til karakteren. De tenker at nå gjort alt det læreren snakket om, og da må jeg få en kjempegod karakter. Og det jo ikke sånn at vi løfter alle tekster til en femmer eller sekser, selv om vi har gitt innspill på den. Jeg har fått tilbakemeldinger fra elever på at de kommer litt ut av skriveflyten. Det gjelder ikke mange, men jeg skjønner tanken at man I en god flyt, og så må man stoppe opp. Det ikke alle det fungerer like godt for. Og så det sånn for oss lærere så krever det da mye planlegging, og en del kanskje endring på timeplanen for å få dette til, men det vil jeg mene absolutt verdt den innsatsen. Det vi merkte I hjemmeskolen, fordi at vi måtte jo ha noe fagdag mens vi hadde hjemmeskole I fjor vår, og da så vi at det var digitale elementer som vi kunne ta med oss tilbake til vanlig skole etterpå. For vi så at det å kommunisere med eleven, enten I chat på Hangout eller direkte I det delte dokumentet, var mange fordeler. For det å følge elevens prosess I dokumentet, for vi kan ha det delt med hverandre, ikke sant? Så kan vi da enten følge skrivingen I samtid, og for eksempel se om elevene jobber godt, rett og slett, og dermed veileder, står du fast? Det noe du trenger hjelp til? Skal jeg snakke med dem om teksten din, og så videre? Og man kan eventuelt da gå inn og se gjennom teksten før neste gang de skal skrive videre. Det som også en fordel hvis faglærer sitter for seg selv, ikke prøvevakt, men sitter et annet sted I skolebygget, så kan man differensiere litt på hvilke elev veileder mye, og hvilke elev veileder mindre. En stor fordel for eksempel dyslektikere, som ofte også kan føle litt stigmatiserende at man den eleven som alltid skal få mest veiledning underveis I en skrivedag.
Så jeg synes det var, altså prosessskriving veldig fint I seg selv, men med erfaringene fra digital hjemmeskole, så kan det bli enda bedre. Så det var det jeg ville si, så takk for meg. Tusen takk for det, Merete. Og vi tillot oss å skru litt av på video, for det var nok helt på grensen av hva vi kunne klare å få inn akkurat når du hadde presentasjonen. Så på en del av presentasjonen så har vi hørt deg veldig godt på siste delen nå, og også tidligere, men vi bare valgte å skru av videoen underveis for å få best mulig se det fine sliden du hadde og få med lyden. Vi skal gå videre, men jeg har varslet at jeg skulle en liten tur innom og bare vise dere en slide før jeg skal gi Terje Nørving ordet. Og det har nå hatt innlegg fra Tone Merete Udland, Ringstadbekk skole Bærum, Kristian Holm, Haugjord skole Nordre Follo og Merete Helle Nilsen, ressurslærer I FIX og lærer på Landøya ungdomsskole. Den sliden jeg skal vise dere, den ser sånn ut, og det kan være ganske mye på en gang. Men jeg har prøvd å dele inn I to akser her. På den venstre siden så står det representasjon, og da tenker jeg at et læremiddel det representerer et eller annet aspekt ved verden, som man på en måte pakker inn I en fagtradisjon, for eksempel norskfaget, samfunnsfaget, og så pakker man det enten mellom to permer, eller på en nettløsning, eller en film, og så videre, og så videre. Men et læremiddel, hvis dere følger den vertikale aksa, altså noe som lagd med tanke på en spesifikk målgruppe, nemlig elever på et spesifikt trinn, på et spesifikt fag. Det kaller vi primære skoletekster. De sekundære skoletekstene, det der dere må bryne dere litt. For der må du som lærer selv gjøre et utvalg, og tenke gjennom, passer denne teksten som ikke lagd for mine elever, til at elevene faktisk modne nok, kan nok, til å drive på å arbeide med den. Noen ganger så vil du be elevene selv finne den type tekster på nett, men andre ganger så må du tilrettelegge for den type tekster. Og på den andre siden, sånn som Kristian var inne på, så altså disse verktøyene vi nå presenterer, Showbee og delvis også mange av de Google-appene, apper som lagd spesifikt for skolen. Mens Teams, OneNote og slike ting egentlig kontorstøtteverktøy som vi har begynt å bruke I skolen. Og derfor så kan vi kalle de for sekundære verktøy. Og derfor så må man altså både tenke på hva og hvordan man skal introdusere de digitale verktøyene elevene arbeider med, og hvordan skolens tekster skal introduseres, om de ferdig didaktisert, så å si, at de en primær skoletekst, et læremiddel, sånn som vi tenker på det tradisjonelt, eller om det mer krevende tekster, som sekundære skoletekster, som der ute et eller annet sted på nett, eller dere har trykt opp fra en eller annen bok, og som dere da må introdusere og rammesette, slik at det blir hensiktsmessig for elevene. Og jeg sier dette, Terje, fordi at din jobb I Nordre Follo har jo vært å være lærer I mange år, men nå du sammen med selve skoleeieren, altså de som styrer hvordan skolen skal utvikle seg I Nordre Follo. Og der arbeider du mye med hva dere skal velge om dagen, men I tillegg så har du selvfølgelig lang erfaring med å veilede studenter. Og som den siste innlegget her, så skal du få lov å komme med noen råd og tips som man bør tenke på før man stiller på første skoledag I praksisen sin. Og med det så gir jeg ordet til deg. Ja, takk for det, Stein. Ja, som jeg sa, jeg heter Terje. Jeg har mange års erfaring fra ungdomsskolen. Jeg har sittet ved siden av Kristian på vi har delt arbeidsrom. Det var hyggelig over mange år. Men nå jobber jeg altså som skoleeier I skoleeierleddet. Og min rolle blir jo da å være med og tilrettelegge for at skolene skal få det best mulig. At undervisningen skal gå best mulig og jobbe med kompetanseheving på skolene. I tillegg så jeg da ressurslærer inn I FIX. Jeg har hatt mange år med praksisstudenter, og det skal prøve å komme med noen litt tips før dere skal ut I praksis da. Det mange ting dere må tenke på, men kanskje noe av det viktigste, det jo det at planlegging, når dere skal gjøre det, enten om det I klasserommet, digitalt, Vi har brukt digitale hjelpemidler, verktøy, digitale læremidler, eller om det en fjernundervisning,
Om enten er det en sånn som her, at du kjører noe synkront direkte via en sånn plattform som Teams, eller om du har spiller inn ting på forhånd, sånn som det ble vist via Showby, så er planlegging det avgjørende. Det krever mye mer planlegging når du jobber digitalt enn når du er analog i klasserommet. Det var også sagt at du må ha god tid. Du må være veldig tydelig som klasseleder. Du må være nøye på hvilken informasjon du gir, og at du gir den tydelig, gjerne både skriftlig og muntlig. For det er sånn at de som vanligvis ikke hadde fått med seg en beskjed i klasserommet, de vil heller ikke få det med seg hvis det skjer over nett. I klasserommet så kan du da se at den personen kanskje sitter og ikke får helt med seg hva som er, og du ser at øya forsvinner ut. Men på nettet, hvis det er en fjernundervisning, så er det ikke like greit å få med seg det. Da vil jeg anbefale dere at dere har kontakt med øvingslæreren deres, med veilederen, som kjenner elevene, som kan si at den personen, den eleven her, som burde du kanskje ta en ring opp, ta en prat med, hjelpe i gang for oss å sette i gang. Og da er det viktig at dere kan de digitale verktøyene godt. Jeg hadde god erfaring med, når jeg brukte Teams med det, så visste jeg jo veldig godt hvilke elever som ikke kom i gang med jobben, hvem som sleit med å finne fram, så at da kunne jeg liksom ringe de opp og si ok, del skjerm med meg, og så gi meg kontrollen over skjermen i Teams, og så klikker du der, og så klikker du der, og så kommer vi i gang sammen. Og da de elevene, de syntes det var fint, da fikk de møte læreren sin, og de fikk småprate litt om hvordan situasjonen var i dag, men at de fikk også på en måte hjelp, og så komme i gang. Men det krever at du har planlagt nøye hvor du skal. Du har allting klart. Du kan ikke begynne å lage digitale ting midt i timen. Det må være i orden, og du må ha tenkt på hvordan du skal distribuere det. Så planlegging er alfa og omega når du skal ha digital undervisning. Stunting og ta ting underveis er ikke så lett. Når jeg som veileder av studenter har hatt studenter, så har man alltid vært opptatt av det. Dere prøver ut ting. Dere kommer inn i en klasseromsituasjon, dere har stillasene der, dere har et sikkerhetsnett. Det er bedre at dere prøver ut og faktisk går på trynet. Det er lov å gå på trynet. Det er mye læring å gå på trynet. Gjør man det, så er det, men da forventer vi oss at du har en tanke om hva var det som gikk på trynet og hvorfor. Og så kan man prøve igjen, og så går det sannsynligvis bedre. Men prøv ut, ikke gjør det samme hele tiden og kjør safe, men prøv ut hva som passer for deg. Det forventer vi litt som øvingslærer, eller i hvert fall på den skolen jeg jobber, så er det en forventning at prøv ut. Ta en sjanse på det. Så må du tenke over, når du står i klassen, hvilke signaler er det du sender ut? Dere må tenke på at dere blir den. Dere får på en måte 25 par øyne rettet mot dere konstant. Elevene elsker å studere lærere, og dere vil bli nøye studert. De legger merke til frisyre, de legger merke til klær, de legger merke til fakter, hvordan du står, hvilke spesielle ord du sier, og det må dere være klar over. Og prøv gjerne å rydde litt i dette her. Har du noen klær som signaliserer noe? Så kommer de til å legge merke til det, og de kommer til å snakke om det, og de kommer til å kommentere det. Hvis du har hvis du ser ut sånn eller sånn på håret, så blir det gjenstand for debatt, og det blir gjenstand for diskusjoner. Så vit at de signalene dere sender ut via klær og utseende, det blir plukket opp veldig tydelig. Og jeg har hatt studenter som da, hvor han hadde en skjorte, og den var litt trang, og den gikk opp på magen. I starten av timen, han la ikke merke til det selv, men det var jo ikke noe annet som ble gjort, lagt merke til i den timen, enn at den sprika over magen på den studenten. Så vær nøye på det, og tenk gjennom det. Hvilke signaler sender du ut? Hvis du er veldig casual kledd, så kan det signalisere at du er nærme elevene. Hvis du satser på at du kommer med litt mer formelt, så kan ofte det være en autoritet, hvis du føler at du trenger det litt, men det kan også signalisere litt mer avstand. Så her kan det være lurt å ha en tanke over det. Elevene kommer til å google deg.
De sitter bak der, og de er spent på hvem du og så slår de navnet ditt I Google, og så prøver de å finne ut hvem du. Hvilke treff det de finner på deg da? Hvilke treff finner de på bilder, og hva har du skrevet inn? Har du sagt noe I en diskusjon på nett? Det noe du ønsker at Lene skal se? Hvilke bilder du tagget I? Det noe du ønsker at elevene skal komme inn? Så før dere gjør den øvelsen her, og vær forberedt på hva elevene vil finne ut om deg. Hvis du tenker at her det ting som du ikke ønsker skulle komme så nøye ut I klasserommet, så kan det være greit å fjerne tagger og være trygg på det, sånn at du ikke blir overrasket og får andre til å ta bort tagger deg inn I bilder og sånt, og så også ta en opprensing på det. Din digitale identitet, du kan også si ting I en samtale med elevene, så kan du for eksempel si at så kan de spørre deg hvilke spill spiller du, for eksempel, og så sier du det. Jeg gikk selv I den fella og sa at jeg, når jeg var nyutdannet, at jeg syntes det var gøy å spille Grand Theft Auto. Noen syntes jo dette var kjempekult, at de hadde en lærer som syntes det var gøy å spille. Jeg har tenkt I ettertid at det var nok ganske dumt av meg. Noen elever fikk jo lov å spille det på ungdomsskolen, for det var jo et spill med 18-årsgrense, og andre elever fikk ikke lov. Og når jeg hadde en samtale med noen elever om et spill som de egentlig ikke var gamle nok til å spille, så hva det jeg sa da til de som ikke fikk lov? Var jeg med på å stenge det og stigmatisere det og gjøre hverdagen hennes vanskeligere? Så hva setter dere inn I aldersgrenser, og jeg vil anbefale forhold dere til det for å ikke skape dårlig, ikke dårlig stemning, så skape splid og bidra til at man føler seg litt mer utenfor, hvis de har foreldre som kanskje overholder aldersgrenser på film og spill, og så synes de sårt fordi at andre ikke har det. Sånn at dette her et tema dere må tenke litt over. Så må dere tenke at eleven har med seg Siri. Siri kan bli spurt, og Siri blir spurt. Jeg vil tro at dere også bruker det ganske ofte, at man kan bruke det som Google. Men at de kommer til å spørre, det den kjappeste versjonen de kan finne svaret på. I fjor så var jeg veldig fornøyd med meg selv at når vi skulle ha hjemmeskole, det som Christian kalte lockdown, og så hadde jeg laget noen jeg synes var veldig gode spørsmål. Som de skulle jobbe med I KRL-teamen. Og så var jeg inne I en gruppechat med elevene, og de passet på at de var I gang og sånn, og så sa jeg, ok, så kan dere bare begynne. Så var det da en elev som trodde at jeg var gått ut, og han da, første han gjør, det jo å skru på kamera sammen med de andre kompisene sine, og så ser jeg da han sitter I senga, og det første han gjør han stiller samme spørsmålet til Siri, og sier, Siri, nå. Og så kom spørsmålet, Og så fikk jeg noe svar, og da tenkte jeg, det var jo jeg som var veldig fornøyd med akkurat det spørsmålet jeg hadde tenkt at vi skulle jobbe med, men det var jo sånn, nå var jeg skikkelig dum, og han hadde klart å bruke teknologi på en god måte. Men vær obs på det, de googler, og Siri med dere I timene. Da vil jeg egentlig bare si lykke til I praksis. Prøv ut, og sett dere inn I deres digitale hverdag, og lær deg programmene de skal bruke, og vær godt forberedt. Og tenk på hva du sender ut, så går nok dette veldig fint. Da takker jeg for det, og det veldig bra at vi holder tiden relativt godt. Vi har 3 minutter igjen, og vi har et par spørsmål som har kommet opp I chatten. Spurte dere alle sammen om vi kunne ta på kamera, slik at vi ser dere, og ikke minst takke dere for veldig, veldig gode innlegg. Det kom et spørsmål ganske tidlig, og det kanskje du, Christian, som kan svare på det. Det gjelder rett og slett dette med utestenging under digital undervisningsperiode. Det liksom litt sånn kjappe tips du kan gi for å gjøre dette bedre? Et tips jeg vil gi der, det å begynne med lærerstyrte grupper først. Før man går over I breakout rooms. Det har fungert på min elevgruppe I hvert fall. Jeg har en litt sånn skjør elevgruppe, så det var naturlig for meg å gjøre det først. Selv om jeg skulle ønske at de var tøffe og ikke kunne samarbeide med alle like bra og sånn, men det ikke realiteten. Så jeg kjører nok fortsatt mer lærerstyrte grupper enn jeg gjør breakout rooms, altså, for å ta hensyn til de forskjellige. Ellers så pleier jeg også å ha dialog om det, da. Hvem kunne du tenke deg å samarbeide med I engelsk fremover? Det også noe jeg bruker en del tid på. Ja,
Tusen takk, det var veldig, veldig konkret. Så må dere nesten gripe ordet dere som har lyst, det vel kanskje Tone Merete eller Merete som kan svare godt på det. Altså, dette med å drive hybrid, Tone Merete, du var inne på det liksom sånn, noen vil være hjemme av ulike grunner, andre vil være I klasserommet, og det noen faktisk som følger med oss som med fra Østerrike, og som lurer på dette her når halvparten hjemme og halvparten på skolen. Altså, du sa litt om det, men vil du kanskje utdype på, så kan Merete eventuelt legge til noe etter det igjen. Jeg tenker at det å tenke at man skal være to steder samtidig, det å tenke for mye kanskje, og at det du lager, eller lager et opplegg som mulig å gjøre hjemmefra og på skolen, men at på ulike nivåer, og at du tenker at det som skjer på skolen, da får man kanskje litt mer, mens når man hjemme så må man klare seg selv I større grad. Men det absolutt ikke optimalt, og der må man senke terskelen på hva som godt nok da. Merete, hvordan har du hatt det med dine studenter på dette? Jeg kjenner igjen det som Tone Merete sier, at det mer krevende, og man må tenke litt på hvordan man jobber for ikke å gi seg selv alt for mye jobb. Men en fordel jeg synes det har ført til hos oss, at vi har blitt veldig bevisste på å lage litt grundige arbeidsplaner før en 14-dagersperiode, som vi gir til elevene, sånn at vi har på en måte et opplegg som deles til alle, og som skal være nok så selvgående for elever som eventuelt hjemme en dag. Og det jo en god ting, for det gir på en måte både elever og lærere en fin oversikt over tiden fremover. Da. Så det tror jeg vi kommer til å fortsette når vi ikke trenger det lenger også. Terje, du hadde også en liten kommentar til dette her som du også selvfølgelig har vært borte fra din rolle nå, også når du var lærer faktisk I vår under lockdown. Det var, jeg brukte da mye digitale tavler. Og det vil si da at da kan jeg bare dele på Teams, så bare deler jeg min digitale tavle med eleven. Så kan den se hva jeg gjør på tavla I forhold til når vi hadde gjennomgang av mattestykker og sånn, så hørte den meg hva jeg gjorde og kunne følge undervisningen synkront. Og jeg hadde jo den store fordelen at når jeg brukte digitale tavler I matematikk, så kunne jeg bare ta bildet av tavlene og så limte jeg det inn I OneNote, sånn at de kunne jo på en måte få det uansett da, men at de I hvert fall da kunne være med meg og se hva vi gjorde og på en måte høre hvertfall hva jeg sa. De hørte ikke hva elevene sa, så jeg kunne da på en måte gjenta spørsmålet for elevene, sånn at de også kunne ha det, så kunne de da på en måte sende meg spørsmål I chat mens jeg hadde mattetime et annet sted. Og det funket jo for så vidt. Det var jo sikkert en del elever som syntes at det var ganske kjip, at de heller skulle hatt andre måter, men de fikk det I hvert fall med seg da, på en vis. Men det krever litt. Og vi har jo tenkt litt, og som skoleeier har vi jo vurdert hvordan det skal vi gjøre, og det har jo Christian vært med på litt, at Bluetooth handsfree set, kanskje, for da kan de høre hva du gjør når du går rundt, men det har vel ikke vært et stort problem at du har hatt noen der og noen der, men det lar seg gjøre da, hvis man litt løsningsorientert, så kan de følge vanlige timer hjemme. Kanskje det nettopp noen av studentene som kommer til å finne en ny løsning for, på en eller annen skole, så det jo liksom prøve ut, men snakk gjerne med veilederen din om, særlig hvis du skal prøve ut noen helt nye applikasjoner og sånne ting, for da skal man jo også tenke gjennom, dette noe som kommunen allerede har lagt en lisens på og sånne ting.